Det kan det vel ikke bli. Ja, se. Vi skal hoppe i iskaldvannet og så dø av drukning. Ser friskt ut. Vær så god, damene først. Du en dampende haug av draget. Dukk! Slå alarm! Ta dem, du rett store sønn. Ta dem! Ok, helsgreien. Patetisk. Du kan fortsatt hoppe. Ja, var det ikke mest skulle redde dragene å komme oss vekk herifra? Sjekk alle fellene. Jeg vet at de her. Mathue? Se med deg noen. Jeg vet ikke, bare fortsett med det du driver med. Sånn, ja. Tusen takk for at du redda livet mitt. Nå er det min tur til å betale tilbake.